Vi er i Ålesund. Vi er utenfor Color Line stadion, og om en liten time så er det klart for Ålesund mot Vålerenga. Jeg er dritspent på kampen. Og jeg synes det er veldig stas å komme hit til Ålesund, fordi vi skal lage følgende episode med landslagskeeper Sten Grytebust og storskårer Sigurd Haugen. Men før vi gjør det, så skal jeg ta og gå inn og se kampet. Jeg tror forresten det blir 4-0 til AFK. Jeg sa det først her. Ålesund fløy høyt for den lille fotballferien og er 5 poeng foran Vålerenga på tabellen når lagene klasker sammen her på Color Line stadion i alldeles praktfullt sommervær. Men til Kallevåg er det rom ute for Isak Mete som legger den til Volka Nordli. Nå kipper vi det inn på Haugen! Kommer utvendig, drar på seg en mann, det ser Kallevåg, og da klinker han ballen inn via firtuppende Haug, stolpen, det er 2-0 til Ålesund. Grytebust, konge. Ok, da ble det uavgjort. Ålesund leder til det var spilt 8 minutter. Jeg mener at Ålesund ble klart snytt for 3 straffer og røde kort. Det var dummere enn sin feil. Nei, det var ikke... Men det er litt sånn fint da, sånn, selv om det er vanskelig å tenke det akkurat nå. Så i dag så fikk jeg være igjennom glede. Masse glede, engasjement. Også sjukt irriterende at Vålerenga klarer å score 2 drittmål på slutten. Som gjør at det blir uavgjort, og som gjør at... Hele stadion, 6800 personer, står og jubler og heier. Så går det 2 minutter, og så er alle helt nede, og folk sitter sand og surmuler og klapper ikke, og alt er dritt. Jeg vet ikke. Det var dritt, men det var 1 poeng da. Color Line stadion. Jeg skal få lov å være med på AFK-trening. eller sånn, jeg skal ikke være med. Jeg skal spille. Jeg skal se på treninga da. Men etter det så skal vi snakke med Sigurd Haugen og Sten Grytebust og høre hva forhold de har til psykisk helse. Og så skal jeg og Sigurd Haugen holde på med en spretten. De taper den. Må ut i red. Det blir bra. Da har vi den store ære og glede av å ønske deg velkommen, Sten Grytebust. Takk. Først av alt, vi var på kamp i går. Det var en kjempespennende kamp, 2-0. Og så skjer det noe i slutten som gjør at Vålerenga skårer 2 mål. Hvordan var det? Hvordan var kampen i går? Altså, sånn jeg så det, så var vi effektiv kamp. Solid kamp helt til vi kom på slutten der... Vi får et litt for lett mål imot oss, og så skjer det noe med oss, og så kan jo alt skje selvfølgelig når vi står 2-1, og så skårer de på en dødball, og så blir vi kanskje enda mer litt shaky, så gjør det at ja, vi kunne nesten til og med tapt den kampen, men vi gikk i hvert fall rodde i den 1 poeng, men det er klart at når du leder 2-0, så,
så vil du helst vinne. Det er klart, det en kjip følelse. Mm. Og det er veldig sånn spennende, fordi jeg kjente jo på det selv også, når du går fra liksom gledesrys, og så kan det snu så fort. Da er det også sånn for... Eller hvordan håndterer du den endringen der? Jeg tror kanskje man har et litt mer rolig avslappet forhold til når man er ute på banen enn hvis man er... Man ser kampen fra enten fra benken eller tribunen. I og med at man på banen, så er det litt mer arbeidsoppgave. Det klart at det påvirker en, og det påvirker laget når noe sånne ting skjer. Og sånn er fotball, og sånn er livet. At når det blir litt shaky, så går det kanskje fordel for andre lag. Så er det plutselig deg sin momentum, og kanskje nærmest å vinne. Men det klart at man lærer her i livet, og det klart man skal lære seg å håndtere situasjonene der også. Ja. Men så nå er vi på en måte, vi er på dagen derpå, det var i går kampen var, men nå, han var helt enig han som borret. Hvordan jobber man liksom, det ble jo ikke tap i går da, men la oss si at det var tap eller at man er tapt en kamp, hvordan jobber man mentalt for å liksom, for å omstille seg? Først og fremst så kan jeg godt si at man kan godt regne det som et tap. Ja. når man har 2-0 så kan det nesten føles litt ut som man har tapt. Ja, det var kanskje der spørsmålet kom fra min side også, på en måte. Selv om man ser på tavla, så har man faktisk tatt ett poeng. Men når det er sånn situasjon som er, så føler det litt som et tap. Ja. Men om det er så at du vinner en kamp 2-0, eller om du taper en 2-0, så er det viktig at man ser på bildet bak da. Ja. Altså ikke alltid. Noen ganger kan man være veldig svart-hvitt. Det er ofte, tror jeg, lurt i fotball er at man ser litt bak tallet og bak resultatet. Og sånn som i går for eksempel, så synes jeg det er noen ting vi kunne gjort bedre. Selv om vi leder 2-0. Ja, sant. Og måten vi kan håndtere ting på når vi havner under, eller vi havner i den der posisjonen vi blir kanskje litt shaky da. Og det er jo prinsippet samme. Hvis du har vunnet kampen, så skal jeg love deg at spesielt med deg, så er kanskje det... Når du spiller en god kamp og du vinner, så er kanskje de tingene du tenker mest over, er de tingene du kunne gjort bedre. Da. Ja. Og sånn er det viktig at man ser svart-hvitt på, ikke ser svart-hvitt på alt, fordi at der er ting å hente. Ja. Og det kan være altså, realiteten, men det kan også være at man kan bruke det til altså, sitt eget mindset og lage sitt mindset til å komme opp på hesten igjen. Ja. Og det, akkurat det der kan jo på en måte også tas inn i hverdagen. Det her med at hvis man har gjort et eller annet, og så får du 10 positive tilbakemeldinger, så er det alltid liksom den ene negative du husker. Eller, eller du tenker alltid sånn, det her skulle jeg gjerne gjort bedre. Jeg tror ikke det at å være litt sånn perfeksjonist og detaljefrik og kanskje ikke være helt fornøyd med den ene tingen. Jeg tror ikke det er så dumt for noen. Selvfølgelig så er det veldig individuelt. At for noen så kan det bli, altså kan hemme en da. Altså man kun henger seg opp i den detaljen. Ja, hvis man ser litt på det store hele bildet, og så kanskje fokuserer heller bare litt på den detaljen som du ikke var fornøyd med, så tror jeg liksom det kan være bra. Altså i alle fall for min karriere, så er det, så tror jeg den tankegangen har vært bra for meg. Jeg sier ikke det for alle, men jeg er perfeksjonist og jakter de detaljene, og da er det sånn at det er alltid noe man minst for meg. Ja, sant. Og det er jo en form for mental trening, egentlig, hvis du klarer å gjøre til noe positivt. Da. Og du nevner jo gjennom karrieren, så du har jo vært 10 år på landslaget nå. Du har vært i København. Du har på en måte opplevd veldig mye. Hva er det du tar med deg fra alle disse erfaringene du har gjort deg, og tilbake til Ålesund? Altså, som du sier, jeg har vært med noen ganger nå i år, noen år med landslag, og jeg har spilt Europa og med Ålesund, og jeg har spilt i OB og FCK. Altså, det man lærer mest av er alle menneskene man møter, alle folkene man møter. For du møter så masse forskjellige folk i fotball, og du lærer så masse forskjellig av det forskjellige. Og nå snakker jeg både staff, støtteapparat, spillere, folk rundt klubben og alt det der. Så det er klart at erfaringene du gjør ved å være ute, det er jo det du tar med deg. Og du møter forskjellige... Jeg har for eksempel jobbet med flere mentaltrenere, som har lært meg forskjellige teknikker. De tar med meg, og jeg lærer noe av alle trenere jeg har hatt. Du lærer noe av alle spillere du spiller sammen med. Noen mer enn andre, selvfølgelig. Ja. Derfor er jeg så glad at jeg drev med dette, er at gjennom den jobben jeg har hatt, er at jeg har møtt så mange og jeg har lært så masse av så mange forskjellige. Og det kan være alt det, hvordan man... det behøver ikke bare være på fotballbanen. Det er også verdier i livet. Så
det är klart att man lär alltså man kan lära med att höra många ting om att snacka om en mental tränare men klart mest det lärt är att det är människa jag möter I fotboll. Men vad förhåll har du vad förhåll har du till din psykiska hälsa? Jag har väldigt avslappnat förhåll till min psykiska hälsa. Alltså jag vill säga att jag har vært gjennom noen ting I livet mitt som definitivt har gjort meg sterkere. Og det mange gode ting, men ikke minst mange mindre dårlige erfaringer som jeg har tatt med meg. Jeg føler meg ganske sånn, trygg I meg selv og behagelig, spesielt kanskje etter jeg bygget 30 år, nå 32. Så gjør det at jeg føler sånn, jeg ganske god kontroll på livet mitt. Ja. Og folk rundt meg, og hvordan jeg skal reagere I de forskjellige situasjonene du kommer i livet. Enten om det på fotballbanen eller utenfor banen. Eller. Det klart at sånn ikke det vært hele tiden. Det en vei dit. Og der det klart, det vel bom på veien, både positivt og negativt. Men akkurat sånn som nå, så har jeg ganske balansert og sunt forhold til min mentale helse. Hva type erfaringer det som har fått deg dit. Nej, men alltså det är klart att du möter massa människor som jag sagt tidigare. Du går igenom erfaringar på banan, utanför banan. Jag har också fått drapsrusla, jag har också fått käft när jag inte förväntat jag skulle få det av folk som jag aldrig har snackat med eller mött. Nej, men självklart är sånt så livet sånt har det blivit nu i 2022. Det är sociala medier alltså. Ja. Folk får skrive hva de vil, uten noe som helst konsekvenser. Ingen som sier noe til meg face to face, men bak tastaturet så kan alle skrive det de vil. Dessverre det sånn, uten konsekvenser for noen som helst. Men ja, jeg spiller vel en playoff I Champions League med FCK for eksempel. Der vi kom med en veldig spesiell straff for konkurranse. Der vi ender med å tape den. Og ja, det jo, jeg får direkte skyld I og med at att vi tar på den straffsparkkonferensen och då är det fyllt på den inboxen så är det sån när jag kommer här och det är inte många positiva så är det sån så är det klart att du ger det där erfaringen I löpa fotboll och det är ju bakgrunden med det alltså du lär av det och du blir kanske lite mer vant med det på en måte ett år så är det klart att det hade varit vanskligare hanterat för mig visst jag var 19 år och det där har skett ja Men speciellt så att det där är 4 år sedan så var det också hårt då men jag tror jag tacklar det ända bättre nu. Ja. Rutin och balansen som jag har. Men det är klart att det är sjukt gøy. Och samtidigt så har jag uppnått väldigt massa bra som jag har lärt av. Till exempel det första året I Danmark mottog många priser från andra kollegor där och så det är klart att du lär av de goda och dåliga erfarenheterna. Och inte minst att jag får 3 barn. Som setter ting I et annet perspektiv. Plutselig så blir ikke det der meldingen og alt det der, det blir ikke så viktig lenger. Det litt sånn der nå, ok, inn der og så ut der, og så Er det videre. Men så deilig da, ja, at det kan være sånn. Jeg synes det. Det klart at noen ganger så kjenner man på det presset selv om man 32. Altså, jeg håper aldri det forsvinner. Jeg tror kanskje når det der forsvinner, så er det på en tyder på kanskje at en mett med det en driver med. Altså, fordi man skal alltid ha noe press, man skal alltid ha litt spenning, og det er den dag I dag. Men kanskje et bare enda mer avslappet forhold til det. Ja, for jeg synes det, jeg husker jo selv da jeg spilte fotball. Jeg spiller fortsatt fotball, men ikke så høyt nivå. Men jeg synes det var mye press allerede der da, I barnefotballen liksom. Bare sånn, du skal score når du alene med keeper, eller du skal redde da, for din del. Har du liksom noen tips til hvis det noen unge der ute som sånn, om det i den sammenhengen her, fotball, men ellers også, hvis man vil noe, har du noen tips? Ja, men det har jeg. Jag kommer till att alltså det står jag för. Alltså hvis du ska lyckas, hvis jag skulle lyckas så är klart jag har gjort många fel på vägen. Och jag har säkert sagt många dumma ting I löp av den alltså på väg till det där. Alltså jag har sagt dumma ting I media alltså när jag var ung och dum och jag har gjort mina fel på fotbollsbanan alltså du är nödd att törre och göra fel I livet. Ja. Det är kanske det bästa tipset jag kan ge. Du är nöjd att törra ge det. Alltså,
hvis du kun på den safe siden, så tror ikke du tar den unødvendige stegen. Det er veldig lett å si det, at du skal tørre å gjøre feil, for plutselig så ser man feil, og så er ikke det ok. Men i fotball da, for eksempel, så er kanskje de beste midtbanespillene, for eksempel, det er de som tør å gjøre feil. Ja. De som tør å vende opp med mannen i ryggen, som ikke er redd for det. Det lykkes 8-10 ganger, og så gir det kanskje to feil. Ja. I stedet for at han alltid spiller ballen tilbake igjen, som aldri kommer seg noen vei. Så det altså... Drit i hva folk sier. Altså, drit i hva folk sier. Altså, vær dere selv og tør å feile. Det er veien til suksess. Jeg synes det var gode oppsummerende ord, egentlig. Mm. Så Sten, tusen takk for at du ville komme. Ville henge litt med oss her. Ja, takk for at jeg fikk komme. Og takk til deg hjemme som også ville henge med oss. Jeg vet ikke om vi snakkes. Avslutningen hadde ikke jeg planlagt. Så klarer jeg det, Sten. Hvordan vil du avslutte? Nei, jeg vil avslutte. Jeg synes det er en fin organisasjon. Viktig tema. Veldig viktig tema. Det er ikke alle som har et like sunt forhold som alle andre har. Og da er det viktig med... Det viktigste er å ha folk rundt seg. Ja. Og ved å altså, ha folk rundt deg, så gir det energi, og gir det positiv energi. Og det er ikke alltid det samme for alle, men... se at det er folk som gir energi til å velge med deg. Det er et lite tips. Perfekt. Du vet du er god programleder når du ber gjesten avslutte. Takk for at du kom. Ja, sure. Der. Thank you.